Cecilia, din doktorgradsavhandling, den handler om utviklingen av legemidler, blant annet, altså, og behandling, hvordan den har endret seg over tid. Ja, da må vi tilbake litt grann til, men sånn cirka 20-30 år, så har vi jo hatt, vi begynte med de første behandlingene, de var revolusjonerende, det var injeksjonsbehandlingene, men de var ganske skittende, og det var mye bivirkninger av dem, som MS-forbundet sikkert vet veldig mye om, og veldig upopulære blant veldig mange pasientene. Men de forhindret cirka 30% av alle attacker, da. Og så etter hvert så kom natalizumab 2006. Det var den første høyeffektive behandlingen, og vi har fordelt medisinen i moderat effektive og høyeffektive. Så injeksjonsbehandlingene tilhørte de moderat effektive, cirka en 30% reduksjon av attacker, mens de høyeffektive der er det 60+% reduksjon i attacker. Og etter det så har vi jo bare fått flere og flere behandlinger som er mer og mer effektive, og som vi vet hvordan fungerer bedre og bedre. Så vi er blitt veldig flinke til å behandle.